Jeg skulle ha en liten presentasjon. Jeg veldig usikker på hva jeg skal si, men hvor jeg skal begynne hen. Men jeg kan jo bare si at jeg startet i Nordhordland Indremisjon i 1971. Jeg fikk et brev fra sekretæren om jeg kunne ta ut og prøve å reise litt for misjon. Så har ikke jeg hørt mer. Men i 74, da fikk jeg kallsbrev, formelt kallsbrev fra Flekkefjord Indre Misjonskrets. Og da kom jeg ned her faktisk, og så var jeg her til 76. Og det første Malfred Tollaksen sendte meg på når jeg kom ned her, det var kvinnemøte på Kvinnatur. Jeg skal si dere det, det var roligere med bordene der enn det har vært her i dag. Jeg bor på Osterøy, og jeg er egentlig utgått på dato, helt det på å si. Det er noen damer hjemme på øynene som av og til, de sier om det at de går over tida. Har du hørt det? De går over tida, og jeg har altså gått over tida lengre, mye lengre enn damene på Osterøy, for jeg har gått over tida i 2,5 år cirka. Så jeg er pensjonist, men jeg er veldig glad for det at jeg får lov å være med og videre også, og jeg er en veldig enkel forkynner. Jeg er en veldig liten emissær, men jeg har en veldig stor bok, som jeg er veldig glad i, og derfor så prøver jeg også så lenge jeg kan å være med og få lov å dele ifra den boken. Hvis dere lurer på noe mer, så får dere spørre meg etterpå, eller så kan dere ringe til kona mi. Så sparer jeg meg litt grann tid. Så har det gitt meg et tema. Jeg får ikke velge det selv heller alltid. Men temaet da var altså våg å stå som Daniel. Yes. Far i himmelen. Nå har jeg lyst til å be deg om at du for Jesus skyld forbarmer deg over oss. Tal til oss. Åpne ordet for oss, og la oss få lov å merke at Gud er sannelig midt iblant oss. Jeg ber om tjeneste nå da, for Jesus skyld. Amen. Daniel. Jeg tror den første gangen jeg hørte om Daniel, det var altså på Bedusheimer. Og det var når vi sang denne her sangen, og evig likna Daniel, og evig likna Rutt. Og Rutt, hun var god og sann, og Daniel var modig han. Og så var det der at guttene da sang at de ville likna Daniel, og jentene sang at jeg ville likna Rutt. Og det var det nærmeste vi kom drama i min ungdom. Det var litt sånn artig det da. Og så har vi da senere opplevd, og jeg har fått lov å lese, og Daniel kjenner jo alle, sant? Og det kunne helt sikkert prekt om Daniel selv, den hele gjengen. Men jeg har jo blitt voldsomt glad i han. Når Gud skal lære folket sitt noe, så bruker han i hovedsak ordet sitt. Og så har du direkte ord, du har lærdommer, du har formaninger, du har advarsler, du har oppmuntring og så videre, sant? Og du leser, og så tar du disse ordene, og så prøver du å innrette deg etter det. Men han har mer enn ord, og det som har hjulpet meg mange ganger, det er han har eksempel. Han har haugevis med eksempel. Og det er gode eksempel, og det er dårlige eksempel. Sant? Jeg vet ikke om du er klar over hvor mange personer Gud har gitt oss del i å bli kjent med, når ikke alle liker mye omtalt selvsagt. Men jeg tror at i dette persongalleriet i skriften som har, er det ca. 3000 navn. Mange av dem kan lære meg noe. Og mange av dem kan jeg studere og tenke, å, jeg ønsker ikke å bli sånn. Altså, det er gode eksempel, det er dårlige eksempel, og så holder Gud etter, og så holder anden disse tingene opp for meg, og så tenker jeg, her kan jeg lære ting, og her kan jeg ligne på personer. Og når det gjelder Daniel, så er det jo sånn, i alle fall for min del, at det er et av Bibelens største lys. Det er en gigant. Og han fikk jo altså enorme konsekvenser
for flere folk og verdensrike og verdensherskere, den herre Daniel. Jeg tror navnet hans er nevnt ca. 65 ganger i Bibelen. Kun en gang i Nytestamentet, men han er også omtalt ellers da. Våg å stå som Daniel. Ja, men skal jeg våge som Daniel, så må jeg jo vite hva han vågte da. Og skal jeg stå som Daniel, så må jeg vite litt om hvor han sto da. Sant? Det er jo sånn i andre områder også. Hvis du vil ligne på noen, så må du jo vite noe om det. Jeg vet unge gutter som ønsker å ligne på en fotballspiller i England, for eksempel. Jeg vet om unge jenter som ønsker å være sånn som det der er så syng på den måten der og sånn. Og så ser de, og så hører de, og så begynner de å etterligne. Og når det gjelder Daniel, så skal vi se litt på han nå, og så skal vi tenke at her kan vi altså lære noe, fordi at dette har Gud tatt inn i boka si. Alt som står i denne boka, det er nåde. Hvis du lurer på om Gud har omsorg for deg, så skal du se inn i boka. Så skal du løfte opp Bibelen, og så har du det der. La oss derfor bruke litt tid på å hente litt stoff om denne broder Daniel nå. Og det første jeg tenker på når jeg leser om Daniel, det er at her møter du altså en VIP. Det er engelsk. VIP. Det betyr svært viktig person. Og det er altså så mange bibelord som på en måte holder opp for meg. Ja, alle bibelordene og all bibelhistorie om Daniel, det sier meg, her har du en VIP, en enormt viktig person. Nå har det Bibelen med deg, og så begynner vi i Jesaja 39. Og så leser jeg en profeti ifra Jesaja altså til kong Hesekias. Og da står det i vers 6. Ja, men ta med vers 5 også med. Da sa Jesaja til Hiskia, hør orda fra Herren allhers Gud. Det er et profetisk budskap, og det er viktig. Og så sier han, se det kommer dager, og da alt det som er i huset ditt, og alle de skattene fedrene dine har samlet helt til denne dagen, skal være ført til bort til Babel. Ikke noen ting skal være att, sier Herren. Og mellom sønene dine, som skal etter ifra deg, som du skal være far til, skal nokre være teknet til hoffmenn ved slottet i kongen i Babel. Dette er 80 år før, cirka. 80 år før at denne herre Daniel ble bortført og enda ved hoffet i kongen i Bukaneser. Det profetiske ord er så enormt, jeg sier det, det er ingenting som overbeviser meg mer om at Gud er og Gud er sannordig enn profetordet. Og så kan du sjekke, altså hvis du treffer en hedning som du skal prøve å omvende og få til å tro på Jesus og Gud og disse tingene, gå til Bibelen, gå til profetordet og ta tid og gå gjennom disse tingene. Det kan overbevise hvem som helst, hvis de er åpne, hvis de hører på det. Så kan det overbevise mer enn noe annet om at Gud er sann og Gud er troverdig. Vi skal ta med oss i Jeremia 24. Jeremia er en herlig fyr. Vi skulle hatt en del bibeltimer om han. Jeg tror sånn menneskelig talt må det være en av de mest misslykka tjenere Gud har hatt i denne verden. Det var trøbbel hele veien. Og etter cirka 40 års tjeneste så står han omtrent tomhendt tilbake. Og jeg tenker, hjelpe meg Jeremia at du holdt ut. Og hvis det blir, jeg tror det blir god tid i himmelen, så tenker jeg har lyst til å ha en time med Jeremia. For en mann og for en tjener. Og så bruker Gud han på mange forskjellige måter. Da. Men nå skal vi bare gå til Jeremia 24 og lese vers 2. Og der har han fått sett et syn, han har fått sett to korger med fiken. Nå kan ikke vi gå i detaljer, for da blir vi aldri ferdig. Men det står altså det i vers 2.
at i den ene korgen var det særs gode fiken, slik tidlige fiken er, men i den andre korgen var det særs dårlige fiken, så dårlig at den ikke kunne ete det. Og Herren sa til meg, hva ser du, Jeremia? Jeg svarer, fiken er, de gode fiken er særs gode, og de dårlige er særs dårlige. De er så dårlige at den ikke kan ete det. Da kom Herrens ord til meg, og det lydde så. Så sier Herren, Israels Gud, som en gjør med disse gode fikene, slik vil jeg se med hugnad på de av juda som bortførte, de som jeg har sendt bort fra denne staden til landet kaldierne. Jeg vil vende øynene mine mot deg med hugnad og føre deg at ende til dette landet. Jeg vil bygge deg opp, ikke rive deg ned, vil plante deg og ikke rykke deg opp. Jeg vil gi deg hjerte til å kjenne at jeg er Herren. De skal være mitt folk, jeg skal være deres Gud, for de skal vende om til meg av hele sitt hjerte. Daniel står ikke nevnt, men jeg tror han en av dem. Han var en av disse gode fikene som Gud altså tok seg av, og som Gud altså hadde snudd hjertene om på, sånn at det var noe for han også da. Og så kunne vi gå til Daniel 1, og så skal du høre om vippen der også. Jeg leser i vers 3. Kongen satte Aspenas øverste hoffmann sin at han skulle ta med seg noen av Israels barna, både av kongsætten, du er på topp da, og av de gjevaste ætten ellers, unge gutter som var uten lyte og fagre og sjåte, som synte godt vit i all slags visdom, og hadde evne til å vinne kunnskap og skjøne seg på vitskap, slike som dugde til å tjene i kongskap, de skulle han gjøre opplæring i kalderernes skrift og språk. Dette er VIP-folk som nå blir plassert ved hoffet da, hos konge Nebukadneser. Jeg tror han var best i klassen. Jeg tror han var best på skolen. Dette er altså kremmen. Dette er noe med toppen. Og disse folkene velger Nebukadneser seg ut for å ha ved sitt hoff. Og det skjønner jeg godt, fordi at kong Nebukadneser tenker at disse skal bli mine tjenere. Og så begynner han med de toppen, og så skal han videreutvikle dem for å tjene han i dette landet. Jeg er imponert litt av kong Nebukadneser på noen måter, også negativt selvsagt, men jeg er mer imponert over min konge. Vet du hva han velger? Han begynner på bunn. Han velger det som ingenting er. Det som var vanvørt, det som ikke var akta. Han går til det fortapte han. Og så begynner han der. Det som ingenting er. Vet du hva det er? Vet du hva vi sier på øynene? Men så er det nulla. Han tar nullene han. Og så løfter han dem opp, og så begynner han å bearbeide dem, og så begynner han å forme dem. Og så kommer de dit henne at han sier, nå er det mine. Nå er det Guds barn. Og vet du hva Paulus skriver til Timoteus et par ganger? Han skriver om Guds menneske. Vet du hva Gud begynner når han tar og lager et Guds menneske? Da begynner han med det som er fortapt. Det er Guds startpunkt. Det var døde i synder og overtredelser. Du var ingenting. Du hadde syndet imot Gud. Du var råten åndelig talt. Du var død. Det var ikke håp. Og så kommer Gud. Og så tar han deg, og så løfter han deg, og så gir han deg til en vipp. Du Guds menneske, skriver han til Timoteus. Du Guds menneske. Og jeg har lyst til å si til deg, så er her, du som er altså i fangenskapslandet i denne verden. I Gud sine tanker, i Gud sin plan, i Gud sin vilje, ønsker at du skal være en vipp for han. Du Guds menneske, du skal få lov å være noe for han. Mens du venter på ham. Vel, du ble ikke utvalgt fordi du var kvalifisert. Du var ikke utvalgt fordi at du var behagelig. Du er utvalgt av Gud på grunn av nåden i Kristus. Det andre jeg skal si litt om, bruke litt tid på, fordi at det synes jeg er veldig interessant også, det er bakgrunn for Daniel. Altså det som skjer før han blir
tatt bort og ført til, til Babylonia. De mener jo det, at når Daniel og deres venner hans blir ført til Babylonia, så er de tenåringer. Den første bortførselen, den skjer, jeg tror de fleste er enige om, ca. 605 før Kristus. Det er også litt sånn interessant, fordi at alt israelitt, alle juder blir ikke bortført samtidig. Men det ser ut for å være fire forskjellige bortførsler, ulik størrelse og videre. Men Daniel, han i første pulje. Og jeg tenker jo også at det var jo nådig fra Gud, og ikke ta alt på en gang. For da kunne han jo vekke folket da når noen forsvant, sant? Og så kommer år 597, og så blir de fleste tatt. Men de våkner ikke da heller. Og så kommer det en ny bortførsel i 586. Og da skjer jo det som aldri de tenkte i sin villeste fantasi å kunne skje, at tempelet ble revet. Tempelet ble ødelagt. Det huset som de liksom hadde sett sin lite, det skal jo aldri bli lagt til grunne. Det ble altså lagt til grunne. Og så kommer det en sånn liten etterrakst i 582 da. Men det som skjer her, det er jo det at noen tenåringer da, i sånn 605 cirka, de ble altså tatt til fange, og så ble de ført til Babylonia. Men hva som skjedde i forkant av det? Jeg kan bare si, hva ungdomstid hadde de der karene da? Hvordan var det å være tenåring for Daniel før 605? For jeg tror jo det også må jo ha noe å si for oss når vi skal skjønne historier til Daniel. Og da skal jeg nevne noen ting, og nå skal du høre her, at det som du leser i profeten Jeremia, det er endetidshistorier. Og ikke bare Jeremia, men Sefania, Habakkuk. Det er altså, de beskriver tiden før fangenskapet. De beskriver den her siste tiden for dommen. Og alle som er interessert i endetid, og det bør jo være hele gjengen her, folkens, har uendelig masse å lære ifra tidligere endetider. Og det er mange tidligere endetider i Bibelen. Mellom annet Nordriket, les hvordan det var på slutten der. 22, så ramler det i sammen. Og så har du her en ny endetid for Sørriket, for Judariket. Hva så preger den tiden der? Og når jeg leser profeten Jeremia, han er fryktelig lang og god. 5% av Bibelen består av profeten Jeremia. Det var en som spurte hvor lang Jeremia er. Jeg sier han er fra Gjelvik og til Karmøy og så opp igjen til Nestun. For jeg setter på en sånn der lydbibel, og så startet jeg hjemme, og så kjørte jeg til Åkra på Karmøy, og så kjørte jeg hjemme igjen til Nestun, og da var han kommet til kapittel 52 og siste verset. Og jeg holdt farskrens også. Han er uendelig lang, og han er uendelig interessant, fordi at han beskriver den tiden før dommen. Og så ser jeg denne endetiden der, og så trekker jeg inn i vår tid. Ja, men her er jo uendelig med paralleller. Veldig mange paralleller. Og nå skal jeg bare ta noen få ting i full fart. Når Daniel vokste opp, så var det et meget svagt nasjonalt lederskap. Det var konger, og profeten Jeremia, han profeterer under 5 forskjellige konger. Kun en er god. Og når Gud skriver nekrolog over de der kongene, der, så er det veldig ofte, han gjorde det som var vondt i Herrens øye. Han gjorde det som var vondt i Herrens øye. Han gjorde det som var vondt i Herrens øye. Det går igjen gang på gang på gang i disse kongebøkene. Dårlig nasjonalt lederskap. Kongene, som altså skulle være Guds sine representanter, de var slett ikke Guds sine representanter. Og de var dårlige ledere for folket. Men det som er enda verre, det er det åndelige lederskapet. Og det kan du merke deg, eller det religiøse lederskapet. Det meste er galt. Det meste er svagt. Og prester og profeter svikter. Der er masse øyrekløing på den tiden der. Masse øyrekløing. Og der er altså ikke direkte fornekting av Gud, men det er en forvandling av Gud som gjør at jeg får et gudsbilde så feil, og som gjør at jeg kan leve akkurat sånn som de vil, og rekne med alt i orden med Gud. Vi skal bare ta noen få enkle glimt.
Her en vekkelse står, folkens. Vi går til Jeremia 5. Jeremia 5. Og så leser vers 31. Profeterne, det er viktige folk, profeterne sier fram løgn, og prestene styrer etter rådet deres, og folket mitt vil gjerne ha det slik. Men hva vil det gjøre nå enden på dette kjem, sier Mia. Hør på disse tingene. Profeterne sier fram løgn, prestene styrer etter rådet deres, og folket mitt, jeg synes det glimrende. For da kan jeg høre på profeterne og liksom ha med Gud å gjøre, sant? Og prestene, det religiøse flotte greier. Og så kan vi leve akkurat sånn som vi har levt. Ingen som trenger omvender seg etter å ha hørt på det da, profeterne. Eller prestene. Kapittel 8, vers 8. I Jeremia. Hvordan kan det sige, vi er vise, og Herrens lov har vi oss? Sannelig, se til løgn, har løgnpenn, og de skriftlærde gjort henne. Hører du hva som skjer? De har Herrens lov, men så har de noen skriftlærde som behandler den loven da. Og når skriftlærde bruker løgnpenn sin på den, så blir den loven annerledes enn den var i utgangspunktet. Vet du hva det gjør? De fordreier Guds ord. De forandrer Guds ord. Og løgnpenn til de skriftlærde, den er ikke gått ut på dato. Dette er et endetidstegn i dag også. Det er litt av det samme som skjer. De skriftlærde, tenkte jeg, de forandrer skriftene. Eller fornekter skriftene, eller sier det ikke sånn som det står. Eller sånn må vi oppfatte det nå i vår tid. Skal vi gå til kapittel 23? Og så leser jeg vers 15 og følgende. Derfor sier all... Ja, nå skal vi se. 23, 15-18 var det det jeg sa. Ja. De får si Herren allers Gud om profeterne, sjø giv deg malurt og eter beisk vatten og drikker, for fra profeterne i Jerusalem har gudløsa kommet ut over hele landet. De trenger ikke hedninger for å ugudliggjøre Guds folk. Frafallet kom ifra profeterne i Jerusalem. Og vi trenger ikke hedninger for å avkristne Norge. Vet du hva de religiøse klarer det galant fremdeles? 27.9. Her er masse stoff, skjønner det. Kanskje vi bør samle inn klokken i dag også. 27.9. Så skal de ikke høre på profeterne dykker og spåmennene, på drømmerne dykker, varseltyderne og trollmennene som sier til dem, det kommer ikke til å tjene Babelkongen. Hører du hele koret av altså tjenere som i svinget, og så tjener feil. Og så må altså profeten si, det skal ikke høre på det. Men det er deker, altså dykker, står det her, altså drømmerne dykker, varseltyderne, trollmennene, dette preger dette samfunnet i den tiden da altså Daniel og disse guttene vokser opp. Og nå kan vi preke litt om drømmerne. Altså det er en gruppe her som er kalt for drømmere, trollmenn. Og det var altså Guds folk som ble engasjert av og hørte på. Drømmere, hva var det jeg gjorde da? Altså, jo, enten var det der med drømmer og drømtydning, det er jo enormt viktig. Og der kommer jo Daniel i boken inn på litt etter hvert. Men det var folk som hadde så spesialitet og drømmer. Og så varslet de etterpå hva de hadde drømt. Og det hadde veldig ofte med religion å gjøre, det hadde med Gud å gjøre og sånne ting. Og alle de fleste drømmene var så herlige og gode, skjønner du, at det var veldig kjekt å høre. Er det drømmere i vår tid?
som liksom får fram noe ifra seg selv, og så utgir det da, for det har med Gud å gjøre. Vet du hva, disse her tingene her kommer til å ta tak i endetiden, og det kommer til å oppstå masse ting som ikke har med Gud i det hele å gjøre, men så har med menneske sine tanker, og det indre i menneske, og det okulte å gjøre, og så utgir det da for å være noe bra og noe godt. Ja, nei, vi har ikke tid til mer. Men altså, denne tiden her, vi kunne gått i masse plasser nå og, i det profetiske ordet sett, at det meget vanskelig, det meget mørk tid, åndelig talt, så Daniel da sannsynligvis tenåring i. Og så kommer dommen. Ja, så kommer altså dommen, og nådetiden går imot slutt, og Guds avsluttende kall hadde lydt. Og mest ingen respons. Og så starter da disse domsetappene som jeg innleder med. Folket forstår ikke alvoret. Og så kommer Nebukadneser, så kommer fienden. Vet du hva Gud kaller Nebukadneser? Han kaller han tjeneren min. Og så tar altså Gud en verselig, en hedensk kong, og så, nå skal du tjene meg. Så skal du gå til Jerusalem. Og så skal du utføre en dom som jeg har bestemt over dette folket. En annen plass er han kalt for Guds hammer. Nå slår Gud sitt eget folk. Og dette er meget, meget alvorlig å lese. Og jeg tenker også alt som Gud hadde gitt dette folk, alt som Gud hadde gjort for dette folk i denne tiden her. Og trass alt dette som hadde skjedd, nå kunne vi jo sagt 22 igjen dette årstallet, de hadde jo sett hvor det gikk med Nordrike, hadde ikke det? Og de visste at når Nordrike altså ble tatt i fangenskap, så var det på grunn av synd. Da burde de jo tenkt, så må ikke vi gjøre det samme da. Og så kommer profeten og sier til Sørrike, nå er det akkurat sånn som Nordrike. Ja, det er verre enn Nordrike. Og av og til så blir de sammenlignet med Sodoma og Gomorra. Når Guds folk blir sammenlignet med Sodoma og Gomorra, da er det lavt. Da kommer det ikke lavere. Men trass det så hadde skjedd med Nordrike, og trass en reformasjon med Josia, du husker sikkert den, det var kanskje 20 år før at Daniel blir ført til Babylon, så hadde jo han snudd opp ned på hele folket da. En fantastisk konge, en av de få. Men det stakk ikke djupt. Og så kom det inn igjen i den samme tralten, og så bare fortsette å eksalere imot dem. Og så kommer denne første da, av fire bortføringer i 605. Og så ser de litt grann av hva synd gjør med folk. Så ser de litt grann hva som skjer når Guds folk ikke vil høre på Guds ord. For det er det som skjer her. Og så ser de litt grann når nådetiden er slutt. Men det som jeg altså har lyst til å si litt grann om nå videre, det er jo det. Daniel og disse vennene hans kommer uskadd igjennom de vanskelige tidene. Og det synes jeg er så flott å lese, fordi jeg tenker vår tid, jeg tenker masse paralleller til disse tingene. Jeg tenker på bibelord om den siste tid. Det skal komme vanskelige tider, sant? Og masse gale og falske messias og falske profeter. Jeg er enig med tidligere talere her i dag. Jeg må jo bare si at med tanke på avslutningsfasen, så tenker jeg det blir mer trøbbel enn før. Det er noen som sier at hele verden skal bli kristne, og så kommer Jesus. Stemmer det? Jeg leser ikke Bibelen min sånn. Men tvert imot, først må frafallet komme. Han sier ikke først må vekkelsen komme, så kommer Jesus. Han sier først må frafallet komme. Og så kunne vi bruke lang tid på det. Jeg skal ikke gjøre det heller. Men altså det som jeg tenker, at midt i all ugudeligheten som kommer, midt i alt mørket som kommer, så er det håp. For like som Daniel og hans venner kunne bli bevart igjennom en endetid som var så ugudelig som du kunne få den, midt i forvirring og forførelse av Guds folk, der står disse fast i trua på Gud. Og ikke bare det, men så kommer de i eksil, så kommer de altså til Babylonia, og så vekste de opp i en ugudelig kultur med andre guder og annet språk, og alt er jo annerledes. Og der også står de. Jeg har 8 barnebarn.
De har barn, de har barnebarn, de tenker fremover, hvor skal det gå? Hvor skal gå avslutningsfasen, når liksom Satan og Antikrist og alt dette stormer Guds rike som aldri før, og når vilfarelser og forførelser griper om seg, så kanskje aldri før, hvor skal det gå? Og så sier det meg nok dette som skjer med Daniel. Gud er i stand til å bevare alle sine gjennom alle forhold. Gud er i stand til å la Daniel vekse opp, altså i truet på Gud, selv om alt er imot. Alt blir nedbrottet, men der står noen som tar sin tilflukt til Gud, og Gud sørger for deg. Og så ser jeg fremover og ikke vet hva som skjer, men jeg tror det blir vanskelig, og så tenker jeg, Gud, du skal ta deg av deg, unge, og så reise seg opp, og så vil følge deg. Du skal føre deg på dine veier, du skal føre deg til seier, og du skal gjøre deg til stridsmenn og til kjempe i din her. Du er i stand til det. Du som kunne bevare Daniel og disse karene og gi deg nye hjerte og gjøre at de elsker deg, midt i alt som var vondt og vanskelig, du kan fremdeles gjøre. Det er fremtid og håp for deg som setter sin lit til Herren. Jeg må si litt om babylonisering. For nå Daniel og disse venner kommer til Babylonia, så skjer det jo masse. Dette med Babylonia, det var varslet, sant? Og det var sagt hvor lenge de skulle være der. Det var sagt hvorfor de kom der, veldig klart. Vi kan lese opp Daniel kapittel 9. Daniel kapittel 9, det er en enorm sterk bønn. Jeg har lyst til å lese fra vers 7. Du, Herre, er rettferdig, men vi lyt kjenner skam. Det gjør vi i dag, vi juder, men innbyggerne i Jerusalem og hele Israel, både de som er nær og de som er langt borte. I alle de landene som du har drevet deg bort til, fordi de ikke har fordi de hadde syntes er truløse mot deg. Herre, vi må skjemme oss. Vi og kongene våre, førstene og fedrene våre, fordi vi har syndet imot deg. Jo, Herren vår Gud er miskunn og tilgiving, for vi har sett oss opp imot han. Og vi hørte ikke på røysten av Herren vår Gud, og fulgte ikke loven hans, som han hadde sett fram for oss gjennom tjenerne sine profeterne. Hele Israel brøt lova di og vek bort fra deg og hørte ikke på røysta di. Difor var denne forbanninga han hadde svore å sende sendt eller rent ut over oss. Den som skrev om i lova til Moses, Guds tjener, for vi hadde synda imot ham. Vet du hva de falske profeterne sa? Det går bra. Fred. Det er Guds folk. De har løftet om velsignelser. Vet du hva de droppet? De droppet alle de betingelsene som Gud hadde satt. Og de droppet det som Gud hadde talt om forbannelse. Men Gud hadde talt på den ene siden klinkende klart om velsignelse. Gjør sånn og det skal erfare min velsignelse. På den andre siden talte om forbannelse. Men det var det ingen som sa noe om. Men det sa altså Gud her, og det sa Daniel her. At det som har skjedd nå, det er rett og slett en oppfyllelse av Guds ord om forbannelse. Altså, har du hørt om hopp og dropp lesing i Bibelen? Det er ikke uvanlig, skjønner du. Vi tar alle gode ordene, og så hopper vi over det vanskelige. Vi tar alle det der ordene om at Gud smiler og Gud er glad i oss, og så hopper vi over alt dette som gjør at Gud kan måtte tukte oss og være hard med oss. For det liker ikke folk. Vel, de falske profeterne var på samme linje. De sa ikke noe om denne forbannelsen som kunne ramme. Og så var det bare trivelig alt det samme. Helt til altså Daniel sier, det som nå har skjedd, det har skjedd akkurat sånn som Gud sa. Vi kommer her i fangenskapslandet fordi vi gjorde det Gud sa vi ikke skulle gjøre. Og da sa Gud vi skulle i fangenskapslandet. Vi synes det er forferdelig trist mye av det som vi ser rundt oss i dag. På den ene siden så griner vi. På den andre siden har jeg lyst til å si det er veldig trostyrkende. For dette er slik Gud sa det skulle bli.
Når nasjoner forkaster han og folk forkaster han, så kommer disse tingene av seg selv. De får høste det de sådde. Så når Paulus sier det til Timoteus, at dette skal du vite, at i de siste dager skal det komme vanskelige tider, så jo akkurat det en oppfyllelse av Gud har sagt det. Og hvis det ikke kom, så måtte jeg jo tvile på om Gud talte sant. Men når Gud har sagt det blir tøft, fordi at det folk har forkastet meg, og så blir det tøft, og stemmer jo det. Det styrker meg egentlig i troen, når jeg ser det som da skjer. Vel, nå er de kommet til Babylonien, og så starter da en Nebukadneser med å babylonisere dem. Og det gjør han på tre områder. Han skifter navnet deres. Han skifter, eller prøver å lære dem opp på nytt. Og han forandrer maten deres. Og her er stoff til tre bibeltimer, så det skal ikke vi gå mye inn på heller. Men bare ta nettopp gjennom navnet deres, altså Daniel, og så har de tre venner, de husker vi ikke navnet på, fordi at vi bruker de babylonske navnene som regel. Men de hadde, alle de der fire guttene da, hadde en navn som hadde med Gud å gjøre. Daniel betyr at Gud er min dommer. Og de tre andre guttene hadde også navn som altså gikk på, sluttet på El, eller Yahweh, eller Elohim. Altså de var knyttet til Israel sine guder. Og så kommer de altså til Babylonia, og så gir Nebukadneser de nye navn, og alle de nye navnene er knyttet til babylonske guder. Han gir dem på en måte ny identitet. Han knytter dem til sine guder. Og så vil han sannsynligvis forandre noe med dem da. Så når de roker Beltsasar, da nevner de faktisk guden Bel. Husker du han? I Jesajas 46 så står det Bel sig sammen. Det er krigsguden til babylonerne. Så Israels folke faktisk hadde sett sin lite, og så når de ble prøvd så må de berge det. I Jesaja 46, da har du bergingsaksjon av guder. Og vet du hvem som prøver å berge av gudene? Guds folk. Og det er da Gud spør, hvem vil det ligne meg med? Nå må det berge av gudene. Og kjære deg, jeg har jo berget deg hele veien. Jeg har båret deg for det var små, jeg skal bære deg til det får gå. Hvem vil det ligne meg med? Hvem vil det sitte meg i omsides med? Men i Babylonia så er det en som ønsker, så knytter de til avgudene sine. Og så forandrer han navnet der. Og så begynner han med opplæring. Og det var jo mer enn matematikk og geografi i Babylonia. Det gikk på mer enn språk og historie og så videre. KRL uten K. Nærmest. I Babylonia. Altså det er guder, og det har med astrologi, det har med mytologi, det har med magi, det har med trolldom og sånne ting å gjøre. Indoktrinering. Og i tre år så skal disse nye jødene opplæres i dette babylonske systemet. Videregående i tre år. Og så var det da maten. Sant? Han skulle altså gi dem spesialmat. Disse tre tingene her. Daniel, han hadde lært at det var noe mat som han ikke kunne ete. Det var noe mat han ikke, eller noe drikke han ikke kunne drikke. Og det hadde han ifra skriftene. Men i Babylonia så var jo maten som kongen da sette på bordet, som vanligvis var det innvidt til guder først. Og så ble han plassert. Vin da, drakk ikke jødene vin da? Jo, det gjorde de. Men de drakk ikke hva som helst av vin. For da hadde Moses sagt at de tre første årene skulle det og det skje, og det fjerde året skulle det og det skje. Første femte året kunne jødene altså bruke vindruene og frukten av vintreet til vin. Og dette er jo en detalj, sant? Og nå er Daniel langt vekk, han trenger jo ikke bry seg heller, vi skal komme litt inn til det, kanskje inn på de tingene i morgen. Men bare nå få med deg det, at her er en som prøver å forandre ting i disse her guttene her da. Og så tilpasser de liksom det nye landet, den nye kulturen og religiøsiteten og alt i dette landet.
Og nå skal jeg bare si en parentes. Babylonisering ikke heller utgått på dato. Vi bruker litt et annet ord. Men det pågår en versliggjering, en påvirkning av oss i dag, som aldri har vært før. Det enorme krefter og inntrykk som blir bombardert med hele veien, som egentlig vil versliggjøre oss. Og tro bak alt for å si rett ut, der står Satan selv, denne verdens første. Og så vil han på en måte lage oss lik verden, og så vil han omforme oss og gjøre oss nyttige for seg, og mest mulig unyttige for Gud. Babylonisering, du snakket om åndskamp i starten i dag. Det er det det dreier seg om. Og så vil han på en måte ta vekk identiteten vår som kristne. Du skal glemme at du Guds menneske. Du skal glemme at Jesus har sett deg her fordi at han vil ha deg her for å tjene seg. Du skal glemme at ditt hovedoppdrag i denne verden, det å være noe for Gud. Du en representant for himmelen. Du skal tjene Jesus i denne verden. Og maten, ja. Vet du hva alder vi lever i nå? Nå lever vi i skjermalderen. Det er skjerm alle veier. Jeg har litt, en av barnebarnene mine, hun var ikke mer enn 2 år, hun kunne koble henne på YouTube. Ja. Altså, det helt ifra jeg som må. Og så sitter jeg og ser enten det går eller står, eller hva det gjør. Altså. Og så skjermer jeg alt. Og så er det blitt sånn altså at masse av denne greina som kommer gjennom denne skjermene, det søppelmat. Det ting som tar tak i oss og prøver å forme oss lik verden. Babylon. Hva tenker du med Babylon? Altså, jeg tenker når jeg leser om Babylon i skriften, det forvirring. Første Mosebok 11. Det forføring. Det storhet. Det noe som imot Gud. Og det altså noe som blir rammet av Guds dom til slutt. Hvis du leser fra første Mosebok til Johannes oppenbaring, så tror jeg du skal finne ut de tingene der. Og det som skjer her, er at tankene våre og holdningene våre blir altså påvirket. Jeg skal konkretisere litt. Hør her. Ateisme, det er visdom. Det folk som tror det. Og Guds folk kan bli babylonisert til å tenke feil om helt enkle ting. Moral, det er usunt. Mennesket må være fritt, gjøre nett hva de vil. Du er din egen Gud, med rett til å bestemme over ditt eget liv og din egen kropp. Babylonisering, det har vært abortkamp, der jeg har gått ut i gatene og demonstrert for abort, og så sier en del av disse, det er altså min kropp, jeg kan gjøre med den hva jeg vil. Da sier skriften, det er ikke din kropp. Det er Gud som har skapt kroppen din. Og det fosteret du måtte ha i magen din, er også Guds skapning. Du kan ikke gjøre med det som du vil. Likekjønn ekteskap, ok. For 20 år siden så ropte de fleste nei. I dag svarer kirka ja. Har det skjedd noe? Abort. Jeg tror jeg nevnte det tidligere i veken. Jeg fikk sjokk når jeg hører altså at 42 millioner aborter ble foretatt i 2018. Verdens helseorganisasjon. Og så sier folk ok. Det tilsvarer folketallet i Norge, Sverige, Danmark, Finland og største delen av Nederland. På 1 år utrydda. Og ingen sier noe. Er vi babylonisert til å godta omtrent alt
i den hedenske kulturen med mordere. Rett er galt, og galt er rett. Bare se på fjernsyn. Bare lese aviser, eller ukeblad, eller hva som helst. Og så er vi guder, som liksom har verden i vår hånd. Og det er vi som avgjør hva som skjer i denne verden. Og Gud, ja, hvor er Gud? Hvor er Gud? Når en folk blir babylonisert, så er alle guder like. Og Allah er lik Gud. Og det samme kan vi tror, og det går bra med alle til slutt. Og det som Gud har sagt, må ikke vi ta alvorlig, fordi at det er altså sånn at det er forelda. Det er ikke noe fortapelse. Et babylonisert folk rekner det som verden rekner, det går bra med alle til slutt. Så holder de sannheten nede i urettferdighet. Eller de bytter sannhet med løgn. Skal vi ta mer? Islam er fredens religion. Jahve og Allah er den samme. Israel er det verste av alle nasjoner. Ingen så FN fordømmer så mye og så ofte som Israel. I den norske kirke er alle kristne. Samme vek som presens i den norske kirke uttalte det, kom der en statistikk i Oslo-avis, der det stod at en tredjedel av medlemmerne i den norske kirke bekjenner seg som ateister. Hva får du da? Da får du kristne ateister. Vet du hva du da er? Da er du i Babylon. Fullstendig forvirring når det gjelder disse tingene her. Og så lager jeg det seg et gudsbilde, og nå er vi innenfor den bekjennende kristne, så lager det seg et gudsbilde som passer utrolig bra for vår tid. Der Gud alltid smiler, og der Gud er så grei og tjomslig, at hvis du stikker deg skikkelig, så går det bra til slutt, hvis det er noe slutt. Du er grei, Gud er grei, og alt går greit. Hvor har de det ifra? Det er babylonisering og ikke kristendom. Og så kunne vi tatt mange, mange sånne ting. Men nå skal jeg bare slutte, for jeg har en klokke som alltid er imot meg. Så nå skal jeg bare slutte ganske kjapt og si det. At Daniel og sine venner, midt i dette her omformingsprosjektet til Nebukadneser, ble ikke omformet i det hele. Men vet du hva som skjer? De frykter Gud, de innretter livene sine etter Gud. Det blir trøbbel, det blir prøvelser, det blir motgang. Men motgang og prøvelser løfter de opp, og de blir de viktigste folkene i dette landet, i denne nasjonen. Og vet du hva som skjer? Den Nebukadneser som altså skulle omforme disse til sine guder og sin kultur, han står en dag og vitner om Daniel sin Gud. Er det mulig? Ja, det er mulig. Og jeg er så glad hver eneste gang jeg ser en kristen ungdom som altså tenker sånn, jeg vil leve for Jesus. Jeg tenker det er enorme muligheter. Jeg sier du skal få masse trøbbel, og så skal du få masse velsignelser. Og det kan hende du må dø for Jesus, men du kommer aldri til å angre på det. Og Jesus skal ta vare på alle sine, gjennom alle forhold og gjennom alle situasjoner. Og så skal de stråle for han i den himmelske verden. Men de begynner her med å lyse for han. I det viser dere som lys i verden, skriver Paulus til Filipperen. I det holder fram livets ord. Så lever jeg i et mørkt Norge som råtner på rot, og så lever jeg i et kristenhet som blir mer og mer forvirret og forført. Og så tenker jeg, her er det muligheter som aldri. For når det er svartest, da er det størst bruk for lys. Og så sier jeg bare, Gud velsigne deg til å være en av disse her som ikke blir omskolert av verden, men som blir omskolert av Gud.
som blir formet av Gud, som blir dannet av Gud, som kan gå i striden for Gud, og som står der en dag og har noe med til Jesus. Jeg sier av og til, jeg ønsker ikke bare å komme til himmelen. Jeg ønsker å komme rikest mulig til himmelen. Jeg har sagt mange ganger, jeg ønsker ikke å stå så en tom hersjas der framfor Jesus. Men jeg ønsker noe med til han. Et opphold i eksil. Som framann og utlending i denne verden. At det ble noe med. Skatter i himmelen, folkens, det samler meg ikke i himmelen. Det samler meg mens vi her. På vei hjem. Gud velsigne deg til å være på rett plass i forhold til Herren. Mens du lever i en verden som er imot deg. Mens du lever med Herren djevel som hater deg. Og hater Gud og alt Guds vesen og alt Guds rike. Gud velsigne deg til å være det Jesus har tenkt deg å være. Far, du har hørt hva vi har delt med hverandre. Jeg bare ber om at du tar deg av oss. Jeg ber om at du ser i nåde til oss. Jeg ber om at du forbarmer deg over oss. Vekk oss. Helt oss varme. Tjenerne, ivrige. Opptatt med deg og ditt rike mens vi venter på deg. Jeg ber for deg som unge her i kveld, og jeg ber om at deg spesielt skal få kjenne deg at du tar deg av deg. Jeg ber om at du fyller oss med anden din. Jeg ber om at du leder oss med ordet ditt. Og jeg ber om at vi får løfte seiersmerke i ditt navn, Jesus. I 2019. Og det er dagene som ligger framfor, du vet. Vi takker deg, priser deg. Amen.